Det går mot slutten nå, og det som skjedde på DNP-dagen i fjor, det ga oss jo tro på at prostatatesting og screening, det var mye nærmere. Døren var åpnet. På det som skjedde i EAU og i, når det gjelder i Sverige, i OPT, der er det jo 5,5 millioner, ser dere, som er blitt testet, og mye fordeler. Veldig mye fordeler ved å teste prostata. Vi ser noen få ulemper som vi ikke kan komme inn på. Det har ikke vi tid til. Og nå når hele EU-kommisjonen anbefaler at nasjonal screening for EUs ministerråd, så skulle man tro og forvente at man var kommet et stykke nærmere på vei. To tredjedeler av sansapparatet vårt forteller at dette her er riktig vei å gå. Fornuften og følelsen. Fornuften på grunn av det vitenskapelige og dermed eliminasjonen av overbehandling som ikke er lenger. Følelsen fordi flere og flere ser følgene av for sen diagnose. I morgen og hele kommende helg så har vi i Prostatakreftforeningen en samling av våre tillitsvalgte fra hele landet. Og da må jeg dessverre starte med ett minutts stillhet for å minnes alle og hedre alle som har både tillitsvalgte og medlemmer som har gått bort siste året. Cirka 100 stykker hvert år. I tillegg så er det 900 andre som ikke er medlemmer, som også har gått bort og lydd den samme skjebne. Hver eneste uke så mister vi kjære og kjente, venner og familie. Det siste som skjedde var nestlederen vår i lokallaget vår på Sunnmøre, som døde nå i helga og skal begraves på tirsdag. En fantastisk mann som har gjort mye for lokallaget vår. Det er tøft så ofte når det er menn som kjenner, du kjenner personlig, og går i så mange begravelser. Døden er én ting. Kampen forut er mye verre. Tøff medisinering i en palliativ plan. Ulike medisiner for en mengde følgetilstander. Kjemoterapi. Og til slutt sterke doser med oksynom eller oksykodon. Sterke morfinpreparater. Anemi. Sterke psykiske belastninger og forferdelig livskvalitet. Jo, to tredjedeler fornuft og følelse er på plass for å gjøre noe for denne store, nedprioriterte pasientgruppa. Men den siste tredjedelen er jeg litt usikker på. Viljen. Viljen til handling. Det er ikke lett å endre standpunkt. Hvis man har arbeidet imot prostatatesting i mange år, så det er ikke enkelt å skifte side, selv om man ser at vinden har snudd. Man trenger virkelig mot og karakter for å snu 180 grader. Jeg håper dagen i dag har vært med til å ta et nytt og ærlig standpunkt. Takk for i dag. Kom godt hjem. Og lag en fin dag.